Nei, det er ganske lett. Så. Victoria yte. Yo, der er jeg fra streamen. Hallo, hallo. Halla. Å, oh, hei. Halla, halla, hva skjer? Har du en fin kveld? Ja. Herlig, herlig. Nice. Det er verdt for noe. Hyggelig å høre. Hva heter du? Victoria. Victoria, hei Victoria. Har du mange vins eller Victoria? Rundt 50. Samme som forrige fyr. Hvor lenge har du spilt? Siden season 2. Oh, riktig, riktig. Så det er kind of OG. Ja, hvor vil du stikke, Victoria? Jeg skal bare blokkere skjermen der. Saved, kanskje... Bare ikke si hvor. Ikke si. Ikke si hvor. Bare ta et punkt på et annet sted. Okay. Da blir vi ikke blæst, liksom. Der da. Jeg med. Herlig, herlig. Ja, siste game på stream, det har vært herlig å få til vinn, ass. Virkelig. Jeg har bare satt med hjertet i halsen, bare innviser sammen med Erik Dahl. Nei, nei, nei. Ikke stress eller noensin. Bare et helt vanlig game. Får jeg lov til å legge ut runden her etterpå? Så klart, så klart. Null stress. Ta det opp du om du vil. Det skal du få lov til. Altså det du kan gjøre i stedet for å ta det opp selv, så kan du gå på streamen min. Jeg kan la streamen ligge ut 24 timer, så du kan bare hente gamet, på en måte. Om du vil. Ja, takk. Ja, kjør, kjør. Det er null stress. Ja, nå vil ikke jeg si akkurat hvilket hus eller hvor jeg lander heller, fordi da skjønner kanskje folk hvor vi lander, så... Altså, det ser ikke, jeg tror ikke det er noen andre her. Sånn som jeg ser det. Det er bra. Ja, det er sjukt chill. Så kanskje vi kan få et vinn da. Er det sånn at du spiller mye Fortnite, Victoria, eller er det bare sånn litt sånn ille mellom? Når jeg tar pappa, bare i helgen. Ja, riktig. Ja, men da spiller du ikke så ofte. Yes, i hvert fall. Altså, jeg spiller jo 2 timer daily, så... ja. Annerledes. Så nå har jeg bare en grå burst, så jeg bare venter med å vise skjermen min til jeg har fått litt bedre våpen. Bare si, har du bra våpen? En... sånn der... double barrel. Oh, nice! Jeg har... Ja, du trenger ikke minus, da. Det gjør ikke jeg heller, Liv. Nei. Så klart big shield for minus. Ok, nå ligger jeg bra. Nå viser jeg skjermen min. Ligger du bra nå? Jeg må bare spørre deg. Ja, RR og double barrel. Oh, ok, ja, riktig, riktig. Nice. Bare farm up også. Så kan vi stikke ned til grusen der gira, så... Sjekk om det er noen folk der. Hvis ikke bare gjør ut og farme. Bare si fra når du er ready, så bare farme imens. Jeg er ready i hvert fall. Ja. Ok, sånn. Åh, jeg trodde det var en annen person. Du skjønte meg. La oss se om det er en rift der. Ja, det er en rift der. Dig. Skjønner du? Ja, jeg skjønner. Herlig. Det har enda ikke gått opp for meg til å spille med deg. Jeg har ikke tenkt på det heller. Tenk som det er en vanlig runde. Å nei, å nei, å nei, å nei. Nei, du feilet! Ja. Nei, la oss... Ok. Nei. Jeg skal bare se om det er en rift til. Det er ikke en rift til. Ok, da bare glede jeg. Jeg tar det rolig i forkant, liksom. Bare scouter over. Ser jeg noen, så går jeg ikke push, altså. Er du seriøs nå? Ja. Det er den der. Men jeg tok en firehjuling. Og så stikker jeg. Åh, bro. Jeg må i fight. Jeg hadde tenkt å komme til deg, dessverre. Nei, jeg mente ikke det, dessverre, men... Nei, det er så... Åh, det var så dårlig. Jeg ville hente firehjulingen og plukke det opp. Åh. Det var dårlig, ass. Nice, nice. Jeg er i charge, ass. Bare sløte. Oi, da sliter jeg.
Gå for double barrel, double barrel. Nice. Rip. GG da. Kjipt, veldig, veldig kjipt. Ja. Bare prøv videre. Eller sånn, nå, det var den siste runden da. Så senere når jeg tar dudesnap, så gjerne prøv det også, så at vi kan få litt bedre game. Ja, må man snakke engelsk da? riktig, riktig. Men det tenkte jeg ikke på. Ja, når jeg offisielt går ut engelsk, så er det sant da. Det har du rett i. Da, okay. Riktig, riktig. Men kult at jeg fikk siste runden med da. Ja, sure. Det var hyggelig kvinne. Jeg var ikke akkurat så lenge. Bare. Vi snakkes da, vi snakkes da. Ja, ha det bra. Ai. Ja, folkens, så kommer det til å være. Fordi når vi går over til engelsk, så kommer det til å bli sånn at dere må snakke engelsk. Fordi da er det sånn, er det engelsk som folk som ser på streamen, så er det sånn.